Da må jeg jo starte med å si tusen takk for invitasjonen til å delta i denne webinarserien. Vi har jo vært med fra starten og hørt inn på det her på helseplattformen også, og synes det er veldig artig å få informasjon fra alle de andre, både prosjektene og driftsmiljøene som jobber med det her. Og vi er veldig glad for å få muligheten til å presentere helseplattformen for dere og få snakke om innføringen av denne nye løsningen i Helse Midt-Norge. Som det har vært sagt her, så har vi blitt utfordret på å snakke litt om oppdrag, tidslinje og erfaring og utfordring. Og vi starter med å presentere nettopp utfordringer og tidslinjer, så skal vi si litt om løsninger generelt, spesifikt om legemiddelområdet og om beslutningsstøtte, og så prøver vi å komme inn på både erfaringer og utfordringer underveis i presentasjonen. Da kan du skifte bildet, Liv-Johanne. Du kan skifte en gang til. Vi starter som sagt med oppdraget og tidslinja. Og her er litt egenreklame som dere gjerne kan se på senere. Christer Mjåseth, som er var en relativt profilert vicepresident i Legeforeningen. Han skriver dikt og krimromaner litt forskjellig. Han startet som viceadministrerende direktør i helseplattformen i fjor sommer. Og etter å ha vært hos oss i cirka et kvartal, så skrev han da denne artikkelen i tidsskriftet Overlegen om sine oppfatninger og erfaringer med helseplattformen og Epic-løsninger. Han har jo også kikket på det her mens han var i USA, og startet artikkelen sin med å si at Epic er ikke svaret på alt, men den gir muligheter som man aldri har hatt tidligere. Og det er et sitat fra en av kollegaene på Harvard i Boston. Vi er også opptatt av at alle aktører i helsetjenesten nå kommer inn på en og samme plattform i regionen vår. Det blir mye enklere å kommunisere på tvers av nivå, tjenester og foretak. Og det er den første gangen vi får en sømløs, vertikal informasjonsflyt i norsk helsetjeneste. Så dette er et historisk prosjekt, og når vi trekker pusten innimellom de daglige oppgavene og listene over things to do, så kjenner vi at vi er faktisk litt stolt av å ha lov til å være med på en sånn satsning. Da kan du skifte bildet igjen, Liv-Johanne. Oppdraget vårt har vi jo fått fra Helse Midt-Norge, når de for snart 10 år siden så at regionen trengte å etablere et nytt journalsystem. Vi har jo i motsetning til de andre helseregionene hatt DocuLive, har fortsatt det. Og vi har også en papirkurve i sykehusene i Midt-Norge fortsatt. Når man skal gå til det skritt å skaffe en ny journal, så ønsker sterke krefter å gjøre det her sammen med kommunen. Så det her er altså et felles prosjekt for oss. I den forbindelse så fikk vi et oppdrag også fra helseministeren, som sier at Midt-Norge skal være en utprøvingsregion for det nasjonale målbildet i en innbygger, en journal. Det forener da sykehus, kommune og fastleger i samme løsning. Og så har man etter hvert fått Akson, som skal være en felles nasjonal løsning for alle kommunene utenfor Midt-Norge. Men den vil ikke være direkte, eller ha samme løsning som spesialisthelsetjenesten har. Der vil man ha en integrasjon mellom spesialist- og kommunehelsetjeneste. Men vi kikker jo til Akson og hva som skjer der, og de kikker også til oss, og det er selvfølgelig en dialog mellom de store prosjektene. Men som dere ser på bildet her, så har vi nå på en måte en felles løsning for alle aktører, mens de tre andre regionene da har valgt å knytte en kommunal og en spesialisthelseløsning sammen. Kan jeg skifte bildet igjen? Vi skal da innføre en ny felles pasientjournal allerede fra våren 2022. Det er ganske snart, og det har i lengre tid vært en bevisstgjøring av alle kommunene som skal ha muligheten til å koble seg på prosjektet, men vi er også opptatt av å prøve å fortelle alle våre innbyggere hva er det som skjer når vi får et nytt journalsystem.
Og hovedbudskapet inn til innbyggerne våre er at for å kunne gi god helsehjelp, så må helsepersonellet ha enkel tilgang til nødvendig informasjon om pasientene, uansett hvor de jobber og i hvilken setting det er. I dag lagres jo det her i ulike system, blant annet på helsestasjonen hos fastlege på sykehuset. Det er det mange av pasientene og innbyggerne våre som ikke vet. De har en forventning om at vi kan se hverandre i kortene. Så det å klargjøre utgangspunktet og utfordringene vi har i dag er også viktig. Helseplattformen innføres et felles journalsystem for hele helsetjenesten, og som en del av det så får vi også en pasientportal som blir hetende HelsaMi, som er tilgjengelig for alle innbyggerne i regionen. Jeg kommer litt tilbake til detaljene i innholdet etter hvert. Så har vi tidslinjen, hvis du skifter bildet igjen, Liv Johanne. Her ser dere en illustrasjon av de overordnede fasene og milepælene for ferdigstillelse av løsninger og videre utrulling helt frem til alle som ønsker det har tatt i bruk de løsninger. Dette er jo basert på et amerikansk system, så vi tar oss jo i at vi stadig vekk bruker amerikanske eller såkalte epikiske begreper når vi snakker om ting. Og det kan hende at vi videre, både Liv Johanne, snakker om go live. Det er da den datoen der vi først tar løsninger i bruk. Og så ser dere her at det står PD1 som betyr, og 2 og 3, som betyr partial delivery. Altså det er da vi tar i bruk løsninger nye steder i regionen vår. Frem til årsskiftet 2020 så har vi i all hovedsak holdt på med utvikling av løsninger. Det er fordi at vi har kjøpt et amerikansk system som vi skal bygge videre på og tilpasse til norske forhold. Vi vet jo at den løsningen er brukt i mange andre land, men ingen som har hatt en så stor utrulling i hele helsetjenesten som det vi har. Så for det om vi kikker til blant annet Finland, så må vi gjøre en del nye tilpassninger og utviklinger selv. Så rundt årsskiftet så har vi begynt med test. Nå tester vi løsningen og ser hvordan den fungerer i praksis. Og så starter vi ved neste årsskifte med opplæring, og så tar vi løsningen i bruk fra andre kvartal, sannsynligvis 1. mai i 2022. Du kan skifte løsning eller bildet igjen, Liv Johanne. Og her er den mer overordnede innføringsplanen som viser hvem som skal i gang når. Og fra 1. mai neste år da, så vil nesten 20 000 helsearbeidere ta i bruk løsninger, for da går de to største aktørene, St. Olavs Hospital og Trondheim kommune live. Vi vil ha 2 eller 3 fastlegekontor med oss i tillegg, og vi vil kunne ha alle hovedfunksjonalitetene klar til bruk. Så har vi ca. 6 måneder der vi har mulighet til å gjøre noen feilrettinger og justeringer, og samtidig forberede opplæring av nye sluttbrukere. Så et halvt år etterpå så vil Helse Nord-Trøndelag med sine sykehus i Namsos og Levanger få tatt i bruk løsninger sammen med kommunene og fastlegene. Halvt år etter der igjen så vil Helse Møre og Romsdal med sine sykehus i Kristiansund, Molde, Ålesund og Volda komme på sammen med sine kommuner og fastleger. Og så vil vi da ha fortløpende 6-månedersbølger med mulighet for nye kommuner å komme inn og ta systemet i bruk. Hele veien fra PD2, altså fra høsten 2022, så vil vi ha mulighet til å koble på andre aktører som avtalespesialister, avtalefysioterapeuter, andre private aktører etter egen plan og avhengig av opsjonsavrop og tjenesteavtale. Da kan du skifte bildet igjen, Liv-Johanne. Da har vi lyst til å si hva helseplattformen faktisk er. Og nå er ikke bestandig det er så viktig med størrelse, men vi synes jo det setter ting litt i perspektiv, at det her faktisk er Norges største IT-prosjekt og en kjempestor endring for helsetjenesten i hele Midt-Norge. Jeg nevnte så vidt i stad at både Helse Midt-Norge, altså helseregionen, og Trondheim kommune eier prosjektet. Og
Det er sånn at alle kommunene som skal være med, må ha en politisk beslutning før de kan ta løsningen i bruk. Så per i dag så har absolutt alle kommunene i Trøndelag og Møre og Romsdal utløst en opsjon, men det er bare Trondheim kommune, Kristiansund og Indre Fosen som har faktisk har sagt, som har, alle har signert en opsjon, men det er bare Trondheim, unnskyld, Kristiansund og Indre Fosen som har utløst den, så de har bestemt seg, kommunestyret har tatt stilling til og sagt ja, at vi skal bruke helseplattformen. De andre har fortsatt en mulighet. Det er også sånn at helsepersonell og brukere fra alle deler av helsetjenesten i Midt-Norge samarbeider om å sette opp systemet vårt for våre behov. Det betyr at vi har utrolig mange flinke fagfolk med veldig forskjellig bakgrunn og kompetanse som jobber sammen. Det er mange forskjellige kulturer som møtes, og noen ganger så kan det bety at vi må gå noen ekstra runder for å forstå hva som er den enkeltes utgangspunkt og hvorfor vi tenker og mener som vi gjør. Med summa og summarum så synes vi at dette gir oss en veldig en ekstra energi, og folk får lært veldig mye av hverandre. Og vi tror også det at vi har med brukerne helt fra starten av, har gjort at løsningen er mye mer tilpasset våre behov, og oss, både de store og de små aktørene. Systemet gir støtte til dokumentasjon, arbeidsprosesser og pasientadministrasjon. Det kommer litt tilbake til etterpå. Og helseplattformen har et stort aktørbilde å forholde seg til. Organisasjonene som er i oss er også våre kunder, og vi skal i fellesskap bli enige om hvordan teknologien som er kjøpt skal settes opp og tilpasses og driftes og forvaltes. Denne sliden har vi jo brukt mange ganger, men den måtte oppdateres nå ved juletider. For i den oransje firkanten eller bobla mi, så har det stått tre helseforetak fram til nå. Det har vært St. Olav, Helse Nord-Trøndelag og Møre og Romsdal, men nå er også sykehusapotekene i Midt-Norge inn som en selvstendig aktør i helseplattformen, og det er vi veldig glad for. Vi har potensielt 64 kommuner som kan komme inn og ta løsningen i bruk, så mye som 750 fastleger, og vi har andre opsjonsaktører i tillegg som kan knytte seg på etter hvert. Så har vi da opprettet et felles innføringsprosjekt som ligger i Trondheim med litt over 200 ansatte, tror jeg, per nå. Vi har veldig mange fageksperter som er helsepersonell ut i tjenesten, som har deler av sine stillinger knyttet opp til innføringsprosjektet, men som fortsatt jobber i helseforetak og kommune. Og så har Epic faktisk også opprettet et kontor i Trondheim med veldig mange ressurser fra sine amerikanske kontorer som er hos oss fram til løsningen er tatt i bruk og til etter siste PD. Det er veldig nyttig for oss å ha et så tett og godt samarbeid, også fysisk og geografisk med Epic-folkene våre. Du kan skifte bilde igjen, Liv Johanne. Det her viser det som er det fantastiske med Epic, eller som også blir helseplattformen til oss etter hvert. Epic er på samme tid både en mer helhetlig og en mer kompleks løsning enn de eksisterende norske journalsystemene. Det gir støtte for forskning, analyser, økonomi og virksomhetsstyring på en helt annen måte enn det vi er vant med i tradisjonelle journalsystem. Og det vil omfatte pasientportalen, som jeg sa i stad. Og vi har utstrakt bruk av beslutningsstøtte. Vi har tegnet arbeidsflyter, og vi bygger såkalte forordningspakker i systemet. Vi ser at vi har inndelt det i noen hovedbolker, så vi snakker om inneliggende pasienter og hjemmeboende pasienter som har mange egne strukturer og verktøy. Vi har folkehelseanalyse, vi har virksomhetsstyring, vi har poliklinikk og fastlege under de hjemmeboende pasienter, forskning og utdanning som jeg sa i stad, telemedisin, interoperabilitet, vi har mobile enheter. Nå vil løsningen være tilpasset for
både telefoner, for iPader og lignende, og også til og med for klokka, sånn at man kan gå rundt og ha deler av den nødvendige pasientinformasjonen tilgjengelig der man er, og det er et stort fremskritt. Det her er gode løsninger. Vi har også noen spesialist eller spesialområder for operasjon, anestesi, akuttmedisin og så videre, i tillegg til de gjennomgående løsninger som gjelder for alle pasientforløp og alle pasientgrupper. Litt om Epic også. Det er jo et amerikansk firma som har jobbet med pasientjournal siden 1979. De har over 10.000 ansatte og leverer i dag pasientjournal til over 250 millioner mennesker verden over. Noe som gjør at vi får tilgang til veldig mye god erfaring og forskning og utvikling som gjøres av systemet kontinuerlig. Så det er et samarbeid mellom alle her som bruker løsninger. Det gjør også at når vi har tatt den i bruk og skal virkelig begynne å få ting tilpasset til de erfaringer vi gjør oss selv, så har vi muligheten til å dele videreutviklingskostnader med andre kunder rundt omkring. Og vi hjelper hverandre allerede nå med erfaringer som er gjort. Det er kjempenyttig for oss. Du kan skifte bildet igjen, Liane. Vi går fra mange systemer til ett felles system for kommune og sykehus. Det kjenner dere til. Mange separate pålogginger, lagring i mange ulike databaser og ulike brukerflater. Det kommer vi bort fra. Det er én pålogging, én database. Informasjonen legges inn bare én gang og følger pasienten i alle møtene med helsetjenesten videre. Dette gjelder pasientopplysninger generelt. Og pasientens legemiddelliste spesielt. Vi vil ikke ha en kurve i tradisjonell forstand, sånn som vi har på papir i Midt-Norge i dag, og som dere andre har i form av Miona og MetaVision. Men det er en felles liste som er tilgjengelig for alle som har bruk for den, med forskjellige kontekstbaserte visninger. Så en klinisk farmasøyt som er samstemming i akuttmottaket vil se et annet bilde enn det en lege som skal forordne cytostatika, eller en sykepleier som skal administrere eller gi antibiotika på post. Men legemiddellista ligger i bunn og er felles for alle sammen. Alle aktørene kan også gå inn og gjøre endringer, og så oppdateres det fortløpende. Skift bildet igjen, Liane. Ambisjonene for helseplattformen på legemiddelområdet er det at vi skal få en legemiddelfunksjonalitet og arbeidsflyter som er gode for både spesialist- og primærhelsetjenesten. Vi skal ha denne felles legemiddellista som jeg snakket om. Vi går for virkestoffordinering, både i sykehus og i institusjoner i kommunen. Vi jobber mot lukket legemiddelsløyfe, der det er hensiktsmessig og mulig. Vi skal ha virkestoffforskrivning på e-resept, inkludert e-multidose og PLL. Og så har vi disse spesialløsninger med egen funksjonalitet. Blant annet så vil nå da cytodose, som sykehusapotekene bruker i dag, erstattes av en egen modul i helseplattformen. Du kan skifte bildet igjen, Liane, så kan du egentlig ta over ordet og snakke om vår rolle i pilotering av nye nasjonale løsninger som er under utvikling. Ja, det kan jeg gjøre. Hører dere med? Ja. Ja, bra. Jeg ser ikke zoomen, jeg ser bare presentasjonene, men da var det sånn at vi har vært bedt om å og si litt om hvilke utfordringer vi ser. Men, og da er det det med at vi som sagt skal være en pilot for det nasjonale målbildet én innbygger, én journal. Men i parallell så skal vi også, er vi så heldige at vi får også prøve ut en hel del nye løsninger i helseplattformen som utvikles nasjonalt eller av andre aktører utenfor oss. Og på legemiddelområdet så er jo det her sentral forskrivningsmodul som er ny teknologi som tas i bruk i e-reseptkjeden og som kommer i stedet for forskrivningsmodulen. Og så har vi et stort interregionalt og nasjonalt prosjekt som heter Forsafest, som skal gi en ny nasjonal kilde for legemiddeldata. Og begge de her komponentene er under utvikling. Og
vi har til mål å ta det i bruk i helseplattformen. Så det her er jo helt klart en utfordring, men også gir nye muligheter i helseplattformen. Og vi, det betyr at det ikke bare helseplattformen og aktørene som skal ta i bruk helseplattformen som strekker seg i denne innføringsprosjektet, men det er jo også aktører utenfor oss. Norsk Helsenett, e-helse, SLV, for å nevne noen veldig sentrale. Og da er vi jo selvsagt veldig glad for at vi får så god drahjelp som vi får da. En annen ting som vi jobber med i helseplattformen i samarbeid med e-helse, det er Snowmed Sete, som er en internasjonal standard for kodeverk og terminologi, som skal tas i bruk i flere områder i helseplattformen. Og en av de er legemiddelområdet. Og da er det, blir det tilbudt gjennom den SAFEST-satsningen. Så veldig, veldig spennende og utfordrende, selvsagt. Da skal vi gå over til kunnskap og beslutningsstøtte i helseplattformen, som vi er veldig stolt av å få vist fram. Det er jo sånn at i Norge så har vi en rekke gode kilder til kunnskap. Noen av de sentrale kildene er listet på venstre side her. De her ønsker vi å tilby i helseplattformen, selvsagt, sånn at klinikerne i minst mulig grad trenger å søke i kilder utenfor EPIC. I tillegg til de her viktige nasjonale kildene, så tilbys kunnskap i EPIC, og da er det denne samarbeidet som Janne var inne på mellom EPIC-kunder. Så på en måte det beste fra andre EPIC-kunder samles i noe som heter Foundation System. Og det får vi som kunde av EPIC tilgang til. Og det her er, det må jo selvsagt kvalitetssikres av oss, og det dels fornorskes før vi kan ta det i bruk. Og det er en prosess som vi er godt i gang med da. Og så har vi i tillegg til EPIC Foundation, så har vi tilbyr EPIC kunnskapsstøtte fra 2/3-partsleverandører som er presentert på høyre side, og det er Medbase og Leketieto Keskus. Og vi skal vise litt etterpå hva de tilbyr oss. I tillegg til de så har vi listet opp Statens legemiddelverk, som har den interaksjonstjenesten som vi skal ta i bruk. Underst så har vi selve grunnmuren i all kunnskap og beslutningsstøtte i løsningen, nemlig grunndataen, som vi var inne på så vidt i stad. Så skal vi i helseplattformen kombinere dagens fest og legemiddelinformasjon i den nasjonale kilden der med SAFEST. Begge kommer da fra SLV. Så vi blir først som tar i bruk strukturert legemiddelinformasjon fra SAFEST. I midten så ser dere jo prosessene som beslutningsstøtten og kunnskapsstøtten inngår i. Beslutningsstøtte i helseplattformen er litt på et sånt kakediagram her. Da kan vi begynne nederst med den tjenesten som vi i Norge allerede er godt vant med, nemlig interaksjonsvarsel, som vi fortsatt da skal hente fra Statens legemiddelverk. Og fra Leketieto Keskus, som er et vanskelig ord, og så vi derfor kaller det for LTK, der skal vi få geriatrisk varsel om legemiddelbruk hos eldre og dosevarsel. Mens Medbase kommer med varsel om dubikater, legemidler ved amming og graviditet, og allergivarsel, inkludert kryssallergier. Og så er det de beste praksisrådene da, som vi henter fra EPIC Foundation, og som bygges inn i løsningen. Så er vi veldig klare over denne faren med warning fatigue.
Og det derfor veldig viktig at, at det her bygges inn I løsningen på en god måte, og sånn at det ikke kommer varsel som ikke ønskelig for, for klinikerne. Og for å få til det, så det viktig at fagfolk engasjeres I, I denne byggingen. Og dette jo en prosess som ikke unik for beslutningsområdet, men som brukes I helseplattformen I stort, som viser at vi at fagekspertene setter retning, de godkjenner løsningene sånn som de blir satt opp av våre applikasjonsanalytikere, de med å teste løsninger og godkjenner til slutt. Sånn at vi får beslutningsstøtten på rett plass og på rett måte I systemet. Og her et bilde over hvordan den beslutningsstøtten kan presenteres I løsninger. Det kan være litt kort, ser tiden begynne å gå ifra. Så man nederst så ser vi et eksempel på beslutningsstøtten hvor, som vises etter at, at man har prøvd å forskrive et antidepressivum, samtidig som at det ligger informasjon om at, at denne pasienten, altså et, en genetisk test som viser at man ikke har at man metaboliserer det her legemiddelet på en uhensiktsmessig måte. Og da kan man aksjonere det I det varslet med å gjøre endringer på forskrivningene. Og så det øverste det da mer en prosessstøtte I løsningen. Da skal Janne få avslutte med det siste bildet vårt. Det der, Janne? Snakker og snakker på mute. Yeah. Prøver igjen. Som dere ser her, så har vi jo nå hatt en gjennomgang av alt det vi får levert med helseplattformen. Og vi tror at hvis vi nå I tillegg klarer å følge opp med gode beslutninger ut I tjenesten, gode arbeidsprosedyrer, og ikke minst at vi bruker kompetansen riktig, så vil vi ende opp med en helsetjenesten 2.0, som da har de her tilgangen til oppdatert informasjon, beslutningsstøtte, som tilpasset aktuell klinisk setting. Vi får gode pasientoversikter, prioriterings- og oppgavelister, dokumentasjonsverktøy og sjekklister. Vi har arbeidsflytene og pasientforløpene som en del av løsningene våre, og ikke minst så vil pasienter og pårørende gis tilgang til oppdaterte lister og anledning til å komplettere legemiddelinformasjon selv gjennom pasientportalen. Innsjekkingskioskene våre har muligheten for å bli utvidet med samstemmingsfunksjonalitet og gjennomgang av allergier, og vi håper og tror at alle våre ansatte, og ikke minst innbyggere, pasienter og pårørende, vil oppleve at vi får en mye mer sømløs helsetjeneste når vi har fått på plass helseplattformen. Takk for oss.